Ja, vi står her med Amund fra Nes Ski. Hva gjør du her i dag? Jeg skal ta imot Tiril Lotta etter at Tiril vant verdenscupen. Hvordan føles det? Ja, det veldig stort for Nes Ski. Som en verdenscupvinner da? Det er godt, det føles godt det altså. Så nå er det jo NM i morgen, så jeg får prøve å forberede meg litt til det. Takk for å ha meget lykke til. Takk.